is the life I lead in this city. Hurrying to cut my teeth, I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling, but the feeling is all gone. Åh, wow! Dette var rart. Shit! Hallo! Jeg er tilbake! Jeg har endelig landet. Jeg har kommet meg hjem. Åh, fy fader dere. Jeg hater å reise. Elsker å komme frem, men hater å reise. Dere som har vært på sånne flyturer som går over 10, 15, 20 timer, vet hvor slitsomt det er. Og hvis dere ikke vet det, jeg trengte noen dager. Det der, at jeg akkurat kom hjem, var ikke ekte. Filmtriks. I am shooketh. Nå som jeg har kommet meg hjem fra Miami, så føler jeg at jeg har kommet litt sånn på plass for godt. Jeg tok meg en skikkelig ferie nå, og nå er jeg så klar. Jeg kjenner at det bobler i hele meg. De siste dagene, når jeg var på ferie nå, var sånn nesten irriterende. For jeg hadde lyst til å bare komme meg hjem, begynne å jobbe, lage videoer, skrive ned ideer og begynne å filme og redigere. Nå som jeg er hjemme, så har jeg så mye på hjertet, og jeg har så mye jeg skal fortelle dere om. Det er mye jeg skal fortelle i denne videoen her, faktisk, så det er bare å holde seg fast. Jeg kjenner jeg er litt rusten på dette, sitte og snakke ned til et kamera-game. Det er sånn som man kommer fort inn i, men man må holde det gående. Litt sånn trening. Gjør du det ikke på en stund, så er det jævlig tungt den første gangen. Skjønner du hva jeg mener? Nei. Ok, dere trener regelmessig. Ja, nei. Men litt sånn backstory, for jeg føler det her er noe jeg nesten skylder dere litt. Det siste året for meg på YouTube har vært, altså, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Det har bare vært så skuffende, og jeg vet ikke om det har kommet ut sånn for dere. Jeg håper jo ikke det, men samtidig så skjønner jeg om det har det. Jeg har vært så uregelmessig når det kommer til opplastningen min, contentet mitt. Altså, det har vært alt fra A til Å til 3 videoer i uka, og plutselig kommer det ikke en video på 3 måneder. Så jeg synes litt synd på dere som har begynt å følge meg fra med typ akkurat et år siden, frem til nå. Jeg beklager, det er ikke sånn her det skal være. Det skal ikke behøve å være sånn at dere trenger å spørre meg når det kommer video, fordi det har vært så lenge mellom hver gang jeg har postet video. Nå vil jeg fortelle dere om hva som skjer nå ut året og fremover. Jeg er så spent! Jeg tror vi bare hopper inn i det, fordi jeg unner dere såpass, og ikke dra det ut i en evighet. 10 minutter. Er dere klare? Ok. Det er 3 ting som er veldig spennende som skjer fremover nå på sosiale medier, YouTube, ja. Generelt. 2 av de er serier som jeg skal starte på YouTube, som jeg tror dere kommer til å elske. Jeg har fortalt de til noen venner og bekjente, og jeg har fått så god respons, og de gjør meg kjempeglad, kjempespent og veldig motivert. Så jeg kan fortelle kort om de først. Og for et par uker siden så spurte jeg dere på Insta-story om noen av dere kunne tenke seg å la meg leve et av deres liv i 24 timer. Her er jeg, og det er fordi jeg har et veldig kult, kult videoprosjekt. Video-ide-prosjekt? Video... hva? Jeg var sånn, det her kommer aldri til å gå, fordi vi er nordmenn, altså, vi sitter ikke engang ved siden av hverandre på trikken, så dette her ser ikke så lyst ut. Jeg er altså så spent på om dette her i det hele tatt går. Jeg har så lyst til å få til denne videoen, men jeg trenger jo at en av dere er såpass gjestfri at dere lar meg være med på hele dagen deres, at jeg får lov til å bo hos dere 24 timer, og
Jeg håper jeg finner en. Jeg har sett en del lignende videoer selv, som jeg synes så inspirerende. Noen som har en hverdag som helt annerledes enn din, setter så stort perspektiv på ting da. Jeg tror det hadde blitt dritfett. Altså folk fra, skal vi se, Bergen, Nordland, Ålesund, Kristiansand, Moss, Oslo, Nord-Norge, Stavanger, til og med Sverige, Amsterdam og nordmenn som bodde i Tyrkia, sendte meg videoer av dem selv, som forklarte liksom hvem det var, hvordan hverdagen deres er, og hvorfor de synes det hadde vært kult om jeg prøvde å leve 24 timer i dems hverdag. Jeg satt og ble helt rørt når jeg så alle videoene. Det at folk var så interessert i å bli kjent med meg også, det bare synes jeg var helt, altså, jeg har virkelig ikke ord. Det kommer til å pushe meg ut av komfortzonen helt klart, for jeg kommer til å gjøre dette her helt alene. Mest sannsynlig kommer til å bo hos de utvalgte og virkelig oppleve deres hverdag da. Aner ikke hva jeg går inn i det hele tatt. Apropos ut av komfortzonen, det tar meg til mitt neste store prosjekt. Det prosjektet her er sånn at jeg ikke klarer å sitte stille når jeg snakker om, fordi jeg bare kjenner jeg gleder meg så mye. Jeg tror ikke du finner en person som trives bedre i eget selskap enn meg på sofaen med Grey's Anatomy på TV-en, og så da lever jeg mitt beste liv. Jeg har skjønt at det er utenfor komfortzonen det skjer, og jeg er veldig sånn som snakker mye om dette, at man må gå ut av komfortzonen, bla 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 bla. For å være helt ærlig med dere, så gjør jeg kanskje ikke det selv så mye som jeg ber dere om å gjøre det, stolt. På det grunnlaget så har jeg lyst til å introdusere til dere min nye serie. Min nye serie kommer til å hete Pysetryne, altså Pysetryne. Dette er en ny serie som kommer til å gå ut på at Pysetryne, aka meg, skal komme meg så langt ut av komfortzonen som det går an. Så her skal jeg møte da alt fra mine mindre til større frykter, enten med andre eller bare meg selv. Og det er nettopp det jeg tror kommer til å bli så kult, at man får en så god kombinasjon av humor, for jeg kommer til å drite på meg på kamera i hver episode. Forhåpentligvis ikke bokstavlig talt, det unner jeg ingen av oss. At en kombinasjon av humor og det å få frem et inspirerende budskap, det kombinert kan bli skikkelig, skikkelig fett. Jeg tror det kommer til å bli dritgøy. Kanskje jeg til og med kan ha med meg noen av dere etter hvert. Fordi vi har alle frykter, og jeg tror det er kjempeinspirerende å se hvordan andre takler det også. Så jeg tror det kan bli så gøy. Men før jeg mister deg helt, hvis jeg ikke har gjort det allerede, så vil jeg bare annonsere siste ting. Den siste nyheten jeg har å dele med dere er kanskje den mest spennende, og den som er mest tidskrevende, og som jeg legger så utrolig mye tid og sjel inn i. Og det er at det kommer nytt merch! Yes! Det føles så digg ut å si det. Det kommer nytt merch i løpet av året. Det skulle egentlig komme litt tidligere, men nå har vi bestemt oss for å bare bruke så lang tid og god tid som vi kan. Denne gangen er det ikke snakk om typ 4 gensere. Nå blir det mer en kolleksjon, og fikk akkurat frysninger. Det blir en kolleksjon, det blir mye mer sånn en helhet i det. Fordi denne gangen så har jeg fått lov til å velge mye mer selv. Jeg har fått lov til å sette mye høyere krav til kvalitet, produksjon, fasonger. Dere skulle bare visst hvor mye det er å velge mellom, og for eksempel hvor mye dyrere det er å brodere på ting i stedet for å bare trykke det på. Dere som fikk med dere min første merch-drop nå, så vet dere at jeg er ikke noe sånn, jeg liker ikke å ha Sandra Thon. Det kommer aldri til å bli noe som knyttes så opp til meg at folk som ikke vet hvem jeg er, ikke kan gå med det. Skjønner du hva jeg mener? Det kommer til å være ganske anonymt, samtidig som det kommer til å ha veldig mye med hva som skjer fremover. Jeg er så spent, og jeg tror en større gruppe mennesker kommer til å like dette her. Jeg skal ikke si noe mer. Jeg kommer selvfølgelig til å lage en egen video på når dette kommer, og gjøre litt mer grundig sånn try-on og sånne ting for dere, sånn at det blir lettere for dere å kjøpe også utifra størrelser, og at dere får se litt mer på kamera, på kvalitet og sånne ting.
Jeg gleder meg så mye. Dette her høres ut som noe du kan like, og du ikke allerede har trykket på abonner-knappen, så hadde du gjort meg superglad om du gjorde det. Trust me, du får ikke noen sånn irriterende notification-meldinger. Folk kommer ikke å banke på døra di og sier at jeg har postet en ny video. Det er gratis, og hvis du ikke vet hvordan å lage en YouTube-konto, så er det bare å google hvordan lage en YouTube-konto. Jo, selvfølgelig, hvis du har lyst til å ha muligheten til å bli med i for eksempel at jeg bytter liv med en av dere i 24 timer, så vil jeg anbefale deg å følge meg på Instagram. Der heter jeg Sandra Thon, og det er der jeg kommer til å annonsere disse tingene eller fremtidige prosjekter, så er det mye mer oversiktlig for meg å spørre dere der. Jeg håper at jeg ser deg igjen, eller at du ser meg. Eller kanskje begge deler. Hvem vet? Ha det! Jeg høres ut som en gutt i... stemmeskiftet? Jeg sover sånn i beina. Au! Å, fy faen. Au! Skulle du tro det jeg var 90 år? Jeg har ikke fylt 22 enda. Jeg klarer ikke å rette ut beinet mitt. 1, 2, 3, fuck it! My darling, I love you, I love you.